Det er mange hendelser som styrker Kjells mistanker om at han deler lokalene med noe eller noen. En av de tydeligste skjer på Elvis sin 81-årsdag, her inne i det som Kjell kaller rommet til far. Da satt jeg her inne på rommet til far, og tok meg en kopp kaffe, og så tenkte jeg at jeg skulle gå ut og ta meg litt mer. Og når løftene står opp da, så bare hører jeg et brak. Og det, der detter altså en ramme ut. Ett av de syv. Så jeg bare skal snu meg og gå og hente feiekosten. Så hører jeg det smeller igjen. Det er ikke rammer etter hverandre. Det er ramme nummer to innimellom til syv, som er første. Og så er det nummer fem og seks som detter ned etterpå. Det går ikke, det. Hvis du ikke har gjort noen endringer, så går den veien der. Ja, men da må du ta løften opp og ned. Ja, da må jeg løfte opp og ned. Og jeg er alene i huset her, altså. Ja. Så da, men den må løftes opp, ja. Og så må den skyves inn, og så går den. Ja. Ja. Men alle andre står her, akkurat på samme måte. Ja. På bursdagen til Elvis. 8. januar, 81 år gammel, så faller den tre ned. Dette bryter jo i og for seg med alle kjente fysiske lover. Ja, det er kavet mulig. Hadde det vært folk her og vært inne og kanskje røsket litt i skap og sånt, men da skulle jeg ha visst det, men jeg satt helt alene. Men jeg må jo også få lov til å tilføye at etter disse hendelsene, det har jo vært enda flere enn disse, så er det med bange anelser jeg går inn i, i det huset her. Ja, det er det. Ja. Som for eksempel i dag, så har jeg lagt igjen alle eiendelene mine i bilen. Er det? Ja. Kjell viser vei ned til konsertlokalet i kjelleren, hvor han ofte opplever et sterkt ubehag. Der History of Rock henger på veggene. Ja. Men Tom, merker du noe? Nei, skal jeg merke noe? Kom noen bak deg? Nei, det var Bengt. Var det Bengt? Ja. Nei. Du følte ikke noe, altså? Nei, skulle jeg ha følt noe? Det er det her jeg føler mest. Jeg føler jo at det er sånn kalle gufs som kommer rundt deg, og at du liksom ikke går trappa ned alene, og at du må snu deg og si, jøss, kommer det noen bak deg. Det er sånne ting som du opplever så å si daglig. Noen sier at det er temperaturforskjellen mellom første og andre etasje, men... Ja, for det kjenner jeg at det er litt kjølere her. Det er jo litt kjølere her, men... Nei, jeg føler at det kommer noen bak meg i trappa. Nede i konsertsalen skjer det ikke bare ting som Kjell mener ikke skal kunne gå an, men som også i verste fall kan få alvorlige konsekvenser. Det er ingen som har nøkkel. Og jeg tror ikke det er noen som gidder å komme hit og ikke stjerne noe, for hvis de har nøkkel, og bare slå på skylamper, det tror jeg ikke noe på. Ikke alle. 5, 6, 7 stykker som står og lyser. Sånn? Du skulle på sånn, ja, og kom borti den der, sånn? Ja, du må fysisk være borti den. Ja, for det er det jeg lurer litt på. Har du glemt å slå deg, eller har dette blitt slått på rett i forkant av du kom? Nei, det kan ikke være. Jeg har ikke latt 6 lys stå opp her når jeg står der og slår av all lyset for å si at det er mørkt. Nei. Så ser jeg, da må jeg jo, selv om jeg har dårlig syn, så ser jeg i hvert fall lyset. Ja, det har jeg sett. Men det er jo mer enn lys jeg ser her, vet du. Ja. Vi har jo sånne stjernelys. Ja. T-lys? T-lys! Jeg setter jo på stjernelys, eller T-lys. Det tenner jeg både hos far, jeg kaller det Elvis og far da, rommet til far. Og nede, da tenner jeg sånn T-lys. Og det reklamerer med at her kan de jo brenne 3 til 4 timer. Og det kan jeg garantere deg. Det er det første jeg blåser ut. Ja.
Men når du da stenger klokka 16 om ettermiddagen, kommer tilbake sånn rundt 11 om dagen etter, og så lyser det sånn et lys. Brenner. Yes! Yes! To ganger har skjedd med dette her. Og så kan du få en naturlig ting til at T-lys begynner å brenne etter 12 timer. Det går ikke an, vet du.